her sammen. I dag skal vi bare gå på butikken og kjøpe Girls Kit. Vi skal liksom ha en boks der vi har alle challengene liksom vi skal gjøre i en boks, men vi ikke trenger å hente det selv. Vi skal på hver eneste gang. Ha det. Ok, nå er vi på vei til menyer etter oppe. Ja, men det. Så er det bare å gå opp der. Ok, så ser vi, så ses vi etterpå. Nå har vi går regnet ut at vi har 57 kroner til sammen, og det blir ikke så mye på den første liksom, kjøp til Girls Kit, men vi skal liksom ha Girls-boksen, og så skal vi liksom ta mer og mer på den, sånn at vi får mer challenger. Så jeg håper dere liker den første videoen i hvert fall. Nå er det første kjøp. Vi har tatt inn ketchup. Ketchup, ja. En liten ketchup som koster bare 11 kroner. Vi ville overrasket på hvor lite det kostet. Så nå skal vi bare kjøpe mer, og ja, ha det. Det koster alt så lite. Ja, en liten ketchup koster 11. Sånn stor sennep koster 10. Ja. Det her er jo helt sinnssykt. Ok, men nå må vi ta. Og så nå er det neste kjøp. Den first price skal vi ha. Den koster bare 8. 190 gram. Det var veldig mye. Det her er veldig billig butikk. Eller billigere til vanlig, føler jeg. Ja. Jeg har vært der mange ganger før, men nå var det mye billigere til vanlig. Så nå er det neste kjøp. Kjøp. Bare for 46 kroner. Eller 50 kroner, skal jeg. Men det var bare fordi vi ikke gjør at denne kroner. Vi kunne sikkert ikke nok hvis vi tar med alle de 40 kroner. 90 liksom, så da blir det egentlig nok. Så vi tar ikke mer. Nå er vi ferdig, nå har vi gått. Og så nå skal vi komme hjem og vise dere hva vi har kjøpt. Og så skal vi gjøre en challenge med det. Ha det. Først så kjøpte vi en kaviar. First price. Etter 90 gram. Så den kostet bare 80 kroner, så det var veldig billig. Og så etter det så kjøpte vi en sylteagurkboks til bare 18 kroner. Og så etter det så kjøpte vi en sennepboks til bare 10 kroner, ja. Mm-hmm. Og så ligger det en makrelli tomat i bunnen. Hvor mye koster den? 8? Nei, 10. Det er kostet akkurat 10. 10.00. Så det var det vi kjøpte til nå. Og vi skal kjøpe mer da, men ikke nå i dag. Så dette her var det til nå. Så ville vi bare si at nå skal vi gå ut og gjøre Girls Challenge. Nei, ikke KitKat, peiler meg. Jeg hater KitKat. Ok, ja. Og så nå skal vi gå ut. Ha det. Ses etterpå.